24. februar I fjor blir Erik Jensen pågrepet på vei til jobb. Går inn I garasjen, og så plutselig så sier det bare ball. For en forferdelig dag. Jens. Lille Jensen. Jensen avviser å motta penger fra en narkosiktet investor. Du skyldig? Nei, du ikke. Erik Jensen, her kom han ut I det offentlige rom. I dag kom han ut med sin ny bok. Og hva kunne han si til sitt forsvar? Ikke et komma. Dette her, det var ikke noe spesielt. Beskant folk og en profilert politihelt. Han som folk har flest, men sitter I varetekt. Gikk fra gjengprosjekt til å bli gjengprospekt. Felt av en narkobaron som selvutnevnt. Fire nye uker, tenker det lyder kjent. Hvordan føles det når skiltet ikke redder deg? Når loven du håndhever faktisk også gjelder deg? Jeg forstår, nå snur de alle kjapper her. Sitt på brev og besøk mens de erstatter deg. De alle sliter, drømmer om å bli millionær. Får litt å tenke på når du plutselig sitter der. Det svir, ikke sant? Du kjettring, mann, det du Ble sikkert sjokka når håndjern satt som støpper deg. Når dine egne så en annen vei. Når dine egne de som faktisk kjører deg. Jensen! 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 Eirik Jensen! Spøk til alvor, hvem jeg til å dømme noen? Det var jo din jobb, valgte sånn posisjon. Fikk kanskje nok, se pedofila ut og går. Surfer barneporno, på stasjon jo. Mista du håp og tro, tenkte å tjene noe. Kanskje vi ikke så forskjellige som du likte å tro. Følte du sto for noe, tåre, svett og blod. Og på slutten, så venter faen meg ikke noe. Samme celle, alt bra du gjorde vaska bort. Blir bare styret bort, shit det skjer så fort. Reflekterer, kunne ønsket også styrte tida. Kanskje gutt på kontoret, men de hater svina. Alt har sin tid da, nå kom faen meg din da. Media hele pakka, kidsa leser løgn om pappa. Helt utrolig, nå du en av oss. Fucked up, lagt up, ingen slåss for vårt. Jensen, Jensen. Jensen, Jensen. Jensen, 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 Eirik Jensen, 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 Kenneth Engebretsen. Jeg lei meg. Så lei meg at det skulle ende på den måten. Uansett utfall, tror han tiden som politimann over. Tore fanger, admiral Jensen. Admiral Jensen.